Hjerte meg, Jenny. Jeg vet ikke hvordan jeg har så mye energi. Nei, nettopp våknet. Oi, klokken er 12:15. Men det går fint, det er sånn det skal være. Fordi i dag er det siste dagen i hele sommerferien. Det siste dagen i sommerferien. Jeg forstår ikke. Det føltes ut som jeg sluttet på skole i går. Og nå begynner jeg på skole igjen i morgen. Så jeg tenkte å vlogge i dag siden det siste dag med sommerferie. Det er den siste. Hjelp. Jeg begynner på skole i morgen. Jeg begynner i 3. klasse på videregående. Det er torsdag i dag, så jeg begynner på skole på en fredag. Noe som er skikkelig unødvendig. Hvorfor begynner på skole rett før det er helg? En dag med skole, så er det helg. Jeg er glad i helg, men det er litt unødvendig. Så i dag er jeg nødt til å velge ut hva jeg skal gå med i morgen. Egentlig så bryr jeg meg ikke noe særlig mye om hva jeg går med, fordi jeg bare går med de klærne jeg liker. Jeg begynner i 3. klasse på videregående. Hæ? Jeg begynte jo i 1. klasse i går. Nei. Jeg bare sitter og holder meg i armhulen. Jeg vet ikke hvorfor. Og dette er den siste lykkelige dagen i mitt liv. Hjelp. Skole er ikke det beste jeg vet, men det går fint. Håper jeg. Jeg må gjøre et eller annet i dag, for i dag er den siste dagen jeg har på, liksom. Det er min siste sommerdag. Jeg vet om én ting jeg skal gjøre, og det er det at jeg skal gå og dusje og bruke lilla sjampo. Fordi jeg farget håret mitt i går, tror jeg. Og så er det gult her oppe, og så er det ikke så veldig annerledes her. Det er ikke så gale. Og så må jeg spise frokost. Jeg er sulten. Jeg skal spise frokost nå. Og for et par dager siden så flyttet storebroren min ut, så nå er rommet hans ledig. Så om noen av dere vil flytte inn, så er det bare å flytte inn. Jeg hater det. Ok. Jeg er sulten. Jeg er litt sulten. Men jeg vet ikke hva jeg skal spise. Har jeg hund? Jeg får drikke dette her i stedet for kaffe. Har det koffein i seg? Isti har vel ikke koffein i seg? Vi hadde ikke brød. Det er jo mulig å lage mat uten brød. Jeg har en sykt kreativ frokost. Frokosten min skal være makrell i tomat fra boks. Wow. Dette er det beste jeg vet. Dette er den beste frokosten jeg har hatt på lenge. Jeg lurer litt på hvor mange det er som kaster opp når de ser dette. Det her er det man kaller luksusfrokost. Jeg skal gå i dusjen for å se om håret mitt blir mindre gult. Hjelp. Dette er ikke sånn jeg vanligvis dusjer. Hvorfor gjorde jeg dette? Det var ekstremt unødvendig av meg. Det var litt behagelig. Jeg er gjennomvåt. Jeg går og dusjer. Jeg er ferdig å dusje nå. Håret mitt ser fortsatt ganske gult ut. Så jeg får egentlig bare leve med det. Det går fint. Jeg legger sykt godt merke til det selv, men det går fint. Og så, jeg har hatt et skrubbsår på nesen i sånn en uke, men det går ikke vekk. Men det er bare kult. Det ser ut som en røver. En kriminell person. Jeg er veldig sulten. Det var ikke nok å bare spise. Man kan litt tomat rett fra boksen. Klokken er 4:15. Hvorfor er klokken så mye? Det beste jeg vet akkurat nå, det er det faktum at kjøleskapet på vaskerommet er stappfylt med Capri Sonne. Hvorfor er den tom? Og iste. Så jeg skal drikke Capri Sonne. Det smaker godt. Oi da. Wow. Jeg fant pizza i frysen med masse ost. I kveld skal jeg spise mat hos tantene mine. Men det er ikke før i kveld. Og jeg er sulten nå. Jeg har egentlig ikke så ekstremt lyst på pizza. Men det går fint. Jeg kan feire. Feire. Det var veldig masse ost. Siden dette her er den siste dagen jeg har med sommerferie, så skal jeg bare... Jeg tror på veldig mye. Hvorfor var det godt? Jeg spiste pizza. Jeg glemte å filme det. Her er et nærbilde av pizzaen. Jeg tror jeg sa det i stad. Jeg husker ikke, men jeg føler liksom første skoledag. Vi skal bare være på skole i 2 timer. Så jeg trenger liksom ikke å gjøre noe sykt med hva jeg har på meg. Hvilke klær jeg går med. Jeg begynner på skole i morgen. Jeg har ikke innsett at jeg skal på skole i morgen. Dette er siste dag jeg har med sommerferie. Og jeg skal på skole i morgen. Hæ? Jeg har ikke tenkt til å pakke sekk, fordi jeg trenger ikke PC-en min. Jeg trenger ikke mat, for jeg skal bare være vekk i 2 timer. Så jeg trenger egentlig bare finne noen klær jeg kan gå med. Jeg tror jeg må stå klokken 5 veldig ofte dette skoleåret. Jeg må stå klokken 5 eller 5:30. Jeg husker ikke helt. Og det er sånn, nesten hver eneste dag i ukedagen, fordi jeg pendler til skolen. Jeg skal finne fram klær nå, men jeg bare, jeg vet ikke hva. Nei. Ok, jeg har en idé. Jeg skal ta prøve på, jeg tror det er sånn edderkopp. Nå ringte det på døren. Jeg skal finne fram noen forskjellige antrekk, og så skal jeg prøve dem på. Hva gjorde jeg? Oh my god. Jeg skal finne forskjellige antrekk, og så skal jeg bestemme meg hva jeg har lyst til å gå. Hæ? Så skal jeg bestemme meg hva jeg har lyst til å gå med i morgen. Selv om vi bare er på skole i 2 timer. Klokken er 8:45. I dag. Min siste sommerdag. Det eneste jeg har gjort på er å liksom ligge i sengen og se på YouTube. Sånn sett så er jo det greit, fordi da får jeg slappet av siste dagen før skole. Men ok, jeg skal prøve på klær. Og se hva jeg liker, og se hva jeg har lyst til å gå med. Jeg vet kinda hva jeg skal gå med. Regner det at skapet mitt er ødelagt. Jeg har lyst til å gå med denne buksen. Det er det eneste jeg vet. Men jeg vet ikke hva genser jeg skal gå med. Jeg har lyst til å gå med genser, fordi jeg tror det skal bli sånn, ikke så alt så varmt i morgen. Hæ? Jeg tror ikke det skal bli så varmt i morgen. Så jeg har lyst til å gå med genser. Så jeg må bare finne ut hvilke genser. Denne genseren her er ett forslag. Jeg skal også gå med dette beltet, fordi dette her er det kuleste beltet jeg har. Jeg likte denne genseren, men den er veldig tjukk. Jeg vet ikke om det er så lurt å gå med tjukk genser første skoledag. I tilfelle jeg begynner å, jeg vet ikke, svette. Dette er antrekk nummer 2. Oi, jeg likte dette, men å gå med turtleneck. En turtleneck er ganske stram. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å gå med en skikkelig stram genser første skoledag, fordi det er skummelt. Dette her er antrekk nummer 3. Au.
tre. Denne toppen her er en body, og litt gjennomsiktig. Jeg prøver på noe annet. Jeg likte Loki hvordan dette så ut. Jeg tok på med dette, og trodde det skulle se veldig stygt ut, men det så egentlig litt kult ut. Men den er uansett alt for varm. Nei, alt så egentlig ganske bra ut til disse buksene. Og det var litt irriterende, for det gjør det vanskeligere for meg å velge hva jeg skal gå med. Men greien er at jeg har mest lyst til å gå med denne genseren, fordi jeg har ikke gått med den før. Nei! Da rent kaprisonen over hele bordet, og nå kastet jeg det på gulvet. Ops. Jeg bestemte meg nettopp for at jeg skal ta og krølle håret mitt. Klokken er 10:03. Jeg krøller håret mitt nå, og så holder det seg mest sannsynlig til i morgen. Bare fordi at det er enklere å gjøre det nå. Hva er det jeg skal? Jeg skal krølle håret mitt. For hvis jeg tar det i strikk, så holder det seg til i morgen. Jeg vet egentlig ikke hva jeg gjør. Jeg bare tar krølltangen, og så krøller håret mitt rundt. Og så blir det krøllete. Dette gikk jo bra. Ok. Jeg håper dette her går bedre. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Håret mitt ser ekstremt mye ut akkurat nå. Så sover jeg med strikk i håret. Klokken er 10:30. Jeg har hentet meg en pizzastykke. Pizza som du lagde for et par timer siden. Det smaker best. Jeg vet ikke hva som skjer. Tiden bare går. Nå er klokken 10:45. Jeg har vondt i hodet. Jeg føler jeg har sykt mye å gjøre. Hva var det jeg skulle si? Nå er klokken 12:30 på kvelden. Kvelden. Jeg mente natten. Ja, natten. Og jeg tenker det at jeg skal prøve å sove. Jeg tenkte å vlogge skoledagen i morgen. Min første skoledag i 3. klasse på videregående. Så den videoen kommer ut. Jeg vet ikke. Jeg tror det var det. Som jeg sa, så filmet jeg første skoledag. Så det blir en egen vlogg som kommer en eller annen gang. Men jeg pleier å oppdatere på Snapchat og Instagram når jeg legger ut videoene mine. Jeg har to Instagram-brukere. Så om du vil, så kan du følge dem. Ellers så heter jeg Jenny Elise Rokne på Snapchat. Jeg gjorde ikke så veldig mye spesielt selv om det var siste sommerdagen min. Det går fint. Og nå har jeg vært på skole i sånn 2 uker, tror jeg. Jeg kan lage flere videoer fra skolen. Jeg tror ikke jeg har noe særlig mye mer å si, så tusen takk for at du så på, så snakkes vi i min neste video. Ha det!